Hjertelig velkommen til episode 5 av Veig, og første for året 2021. Ja. Gleder du deg, Erlend? Jeg gleder meg kjempemye. Det endelig vår igjen og tid for ny høysesong. Og i fjor så drev vi med noe helt annet på den tiden her. Ja, vi spilte jo inn første episode på samme tid i fjor. Da var vi i saltvann, og i år så skal vi fiske i ferskvann. Da skal vi fiske i ferskvann. Brunørret i stillevann. Brunørret i stillevann i april. Ja, det er høydepunktet hvert år for min del. Absolutt. Hva er det, og hvordan gjør du det da? Nei, det er jo, myggfisket tar jo helt fyr nå tidlig på sesongen. Vi får store fjørmeklekkinger, og det er ofte veldig store mygg som klekker. Så bøsserfiske er et kjempestort høydepunkt hvert eneste år for meg. Og bøssefiske, hva er det du legger i det ordtaket, eller det ordet? Ja, det er myggfiske, men det er på en måte, man imiterer hele livssyklusen til fjørmyggen. Ikke bare overflatefiske, men det er veldig mye overflatefiske også, absolutt. På dager som i dag så kan det være vi må litt ned i vannlaget og finne fisk. Og så utover på kveldingene vanligvis, så kommer fisken opp til overflaten. Og da er det ofte ikke rent tørrfluefiske, men rent overflatefiske. Så jeg gleder meg til å kjenne de der takesene, for det er noe eget. Ja, men da kjører vi i gang. Vi gjør det. Bøssefisk for meg, det er jo et helt nytt fiske som jeg ble presentert av gutta her for. Jeg er ikke sikker at jeg hadde funnet det alene, og jeg hadde i hvert fall ikke på en måte kunne utvikle meg så fort som det man har hatt når man har hatt med seg så flinke folk på tur. Men det har, altså, jeg har jo 100% forelsket meg i det fisket her. Altså det er så fantastisk, og det er liksom bare sånn, det å lage denne episoden her nå og håpe på at flere får oppleve det man gjør. Jeg og Erlend har hatt ekstremt mange prater om de her takesene. Det her når du først skjønner hvor fantastisk den følelsen er, og liksom oppbygningen til det fisket her, du beveger deg mot vak, det er ekstremt visuelt, og så kan du på en måte se for deg at den der spenningen, de der 3-4 første sekundene, når du vet at bøsserne på en måte ligger i rett retning fra vaket, og du vet at fisken på en måte i noenlunde gikk i den retningen. Den følelsen når du bare twister 3 ganger der, og så bare kjenner du bare verdens hardeste take. Altså, jeg elsker skildringen til Erlend om at det er som at noen tar det første bitet av en hamburger. Altså, det er så fantastisk beskrevet, for det er akkurat det der. Og det er så, ja, jeg vet ikke hvordan man skal si det. Jeg har blitt super bøsserentusiast. Det er kanskje noe av det kuleste fisket jeg har blitt presentert for. Målet
mitt med denne turen, det er jo selvfølgelig en god opplevelse med veigjengen. Og det er jo, vi må jo få noe fisk på kamera også. Altså, jeg elsker bøsserfiske, og når de tar, altså selv 200 gram fisk på dette fisket er helt rått, liksom. Så den opplevelsen når de tar fluen, det er helt magisk. Så det er det jeg håper på. Målet for turen er jo helt klart å oppleve vårfiske på sitt beste. Bøsserfiske, det er jo vårfiske på sitt beste. Og jeg håper bare at fisken kommer opp til overflaten, er med på leken. Så er målet å fange mange og ganske store fisk. Det er det som er målet. Vi snakker ikke om en sånn gris denne gangen, vi snakker om mange fisk på 1 kilo til 2 kilo. Det er målet. Få denne gode vårfiskeopplevelsen. Gårsdagen i går, den var så vellykket som den kunne få blitt. Jeg og Håkon tok en tur på andre siden av vannet sammen, og så startet det veldig rolig. Vi hadde mye vind, og vinden kom liksom rett imot oss. Så vi padlet oss oppover bare for å se litt på området. Og da fant vi en bukt som vi tenkte, ok, her kan kanskje smelle hvis det liksom stiller av. Og det var liksom akkurat som vi hadde bedt om, så når vi kom inn til bukta, så begynte bølgen og vinden å roe seg ned. Ja da. Pet. Så en som vaker rett bak, eller? Var ikke så liten, kanskje? Jeg tror faktisk på dialbakken. Det betyr litt ekstra, det jeg sier her. Helt håpløs type. Dialbakken, vet du. Opphengsflua. Deilig. Fy faen så godt. Og det er så deilig når de tar. Altså det er verdens beste følelse. Det er så jævlig mye fett med fluefisking, men det der er seriøst verdens beste følelse. Det er så sjukt. Skal vi fange en til? Vi fikk en fisk når det på en måte begynte å vake. Da var det kanskje 2 fisker som var i gang. Og så smalt det. Da var det vak overalt. Jeg kåla med liner, og ja, nei, det var skikkelig, da var det i gang. Fy faen, se den driver på innover. Slutt å banne. Superskjelven, superlege. Dritmorsomt. Skal vi bevege oss inn i vakelandet, vi da? Han tok jo på meg. Helvete. Skal lage det sjukeste klippet noensinne.
Det var helt sjukt. Det var helt sjukt, liksom. Jeg satt og knep ballen min, liksom. Eller rumpeballen mine. Fy faen, hvor sjukt hadde det ikke blitt hvis han hadde tatt der, liksom. Når han var oppe der. Helvete. 2 meter unna, midt imellom 2 bellybotter, liksom. Det faen fortsatt fisk inne her, altså. Det ble prøvd mye fluer på økta i går. Vi prøvde både helt tørt i vertikalmygg og prøvde vi så at fiskene gikk høyt i vannet, så vi måtte prøve å finne ut hvordan vi skulle fiske fluene høyt oppe. Så veldig glad at man da hadde hatt noen turer med gutta her i forkant, som gjorde liksom at man klarte å koble på. Det endte med 2 fisk på rundt 700. Den ene sjokkerte meg, det var avslutningen av dagen, den sjokkerte meg masse. Jeg var helt sikker på at det var en 2 kilos liksom, som tok inn meg. Ja. Oi, den her er stor. Helvete, den er stor. Oi, i helvete. Hva er det som skjer? Det der var jævlig fint. Denne har ikke tenkt å bevege noe selv på oss, altså. Helvete, jeg trodde den var mye større. Den var jævlig fin, da. Tung som et beist da, når den begynte å gå i kaos inn i busken der. Ja, nei, men det er deilig. Cruncheren, eller? Alt for gøy. Alt for gøy! Cruncheren, ass. Første fisk på cruncher noensinne. Satt inne. Først så prøvde vi med tørrflue, og så fortsatte det å vake, men han ville liksom ikke ha den der klekkeren. Eller vertikalmyggen, som den kaller den. Og så bytta til cruncher for å få lina til å ligge høyere i vannet likevel. Kastet inn i posisjon på fisken, tvista. Og så vaka det en gang helt siden av, og så bare mye sprekere på en gang den tok. Jeg trodde den var mye større enn den var. Men igjen, verdens beste følelse. Det går ikke an å bli lei den følelsen. Det er faen meg det sjukeste. Nå tror jeg kanskje det begynner å bli tida for at vi gir oss også. Det er verdens beste følelse. Jeg tror jeg sier det flere ganger der også når vi er ute der. Jeg tror ikke jeg vet om noe i fluefiske som er så fantastisk som den følelsen der. Morgenen i dag var kjempevanskelig. Det var liksom sånn, fisken var oppe en gang her og en gang der. Nå er det bare å sitte og kaste litt uansett, for at nå er det så mye fisk her. Vi fant et område med mye fisk, og så toppa jo den turen her og opplevelsen seg 100% når det da endte opp en 1,3-1,4 kilos fisk i håven. Knallfeit, 50 centimeter, dritmorsomt. Det er liksom, det var den fisken i hvert fall jeg kom for.
Åh, det gøy. Fy faen og feit, nei. Det er verdens feteste fiske. Det er det morsomste som finnes. Jeg beklager for lite ord. Så får vi heller snakke etterpå. Dette må konsumeres litt. Ja, nei. Helt supert. Jeg håper at vi får en skikkelig god overskyet dag. Da vil vi også få bra fiske egentlig hele dagen, og ikke bare på kveldstid. Sånn som det er nå, så er det litt korte timer der vi har å levere på. Og vi trenger en god overskyet dag egentlig. Så, men får vi det, så er jeg sikker på at det smeller det. Det klekker jo masse mygg nå. Vi finner masse tomme skall her inne med land. Vinden drar på. Og så fant vi også en håper å si levende bøsse. Han er død, men han har ikke kommet seg ut ennå. Men det er i hvert fall ikke et tomt nymfeskall, men faktisk en hel bøsse. Det er meldt overskyet resten av dagen. Fortsatt litt sol da. Så vi venter på at den skal forsvinne helt. Men ut på med båt, drifte litt i god bris ut på her. Kommer til å kjøre flytelinje og straightline bøsser først. Og jeg kommer til å gå med svart bøsser i enden med oransje cheeks. Det er det denne har. Så vi går ut og prøver. Vi har god vind i dag, og solen er på vei vekk. Så da bruker vi båten til å prøve å dekke mest mulig vann. Hadde det vært konkrete fisk vi skulle fiske på, som vakende fisk, så hadde vi brukt bellybåten. Men nå når vi ikke ser noe aktiv fisk, vi vet det klekker ganske mye mygg nå, ser det på fuglene, så velger vi heller å bruke båten, drivanker, så legge i store drift. Så håper at vi finner fisken på den måten. Og så håper vi også at solen skal forsvinne enda litt til, sånn at vi er helt sikre på at fisken kommer opp i overflaten. Og planen er å fange dem på flytt og static nymfer, eller bøsser. Kjører som sagt en glassbøsse på enden, en dialback eller pearlback i midten, og en cruncher på topp. Så fiskefluene i 3 forskjellige vannlag. Finne fisken. Og vi har endelig fått et lite skydekk over oss. Og det lover godt. Forhåpentligvis så får vi fisken litt mer, altså om vi ikke er på overflaten, så i hvert fall nærmere overflaten. Oi, faen, der hadde jeg følgefisk på heng. Helvete. Litt for opptatt av å snakke i stedet for å fiske. Faen. Men det tyder på at fisken går høyere nå med en gang skydekket kommer. Helvete, han var på heng her. Så plogen etter fluene.
Nå gjelder det egentlig bare å følge med på alle sånne små strømkanter som er rundt i vannet, se om man kan se aktiv fisk. Altså, så ganske bra ut den der også. Kom etter pearlback på heng. Og på noen klekking nå. Oh, yes. Oi, så faen ut som sjøret. Helvete hopping nå. Det er deilig. Kom an. Yes. Kjenner med en gang han tar at han sitter på øverste flue. Han tok jo pearlback som jeg har på topptropper. Han er ikke så stor, men han er utrolig feit og fin. Feit og fin. Så nesten ut som en liten sjøørret. Ute med. Deilig. Jeg tenkte på det, vi kunne jo tatt en drift rundt neset der og innover der, og der så vi så mye fisk sist. I helvete. Satan. Det taket der. Det taket der. Det taket der. Det er så jævlig sexy take. Tatt pearlback? Nei, den har ikke tatt pearlback. Den her tror jeg er ganske fin, altså. Den her tror jeg faktisk er... helvete! Helt ellevill take. Jeg har akkurat byttet flue. Jeg gikk med glassbøsser på enden, følte det ble litt tungt. Nå har jeg pearlback oppe. En dubbingbøsser i midten, og så setter jeg på en... Jeg tror jeg faktisk har tatt den dubbingbøsseren, men jeg har satt på en dialback på point for å få litt ro, altså at den ikke skulle synke så fort ned. Sitter jeg ute i bølgen her og ser etter vak, og så plutselig... så jeg strammer seg så deilig opp. Han sitter på den midten, ja. Jeg bandt det faktisk i morges. Fikk en liten feeling. Satt meg ned blant 5 fluer i morges før vi gikk ut. Og det er så deilig det. Helvete. Helvete, det ser ut som en jævla sjøørret. Den er feit. Salte, den er feit. Hallo. Yes. Fy, den er feit. Altså, det var drømmetake. Det var drømme. Jeg så, for jeg kjente bare, ok, her er det noe. For det var ikke sånn der gong. Sånn, her er det noe, og så ser jeg bare lyden. Helt fantastisk fisk. Den grisen. Kjenner bare... bøsseren, eller du kjenner bare lyden strammer seg opp. Og så er det liksom den der som i andre enden. Det er så rått. Grisedeilig. Smellfeit. Lett 1,5 kilo. Yes. Det er så fett fiske. Det er så fett fiske. Så jævlig rått. Det er så rått. Det er så rått når vi får på denne jævla skyen her, altså. For et take. Vi driver jo ikke kjempefort nå, men vi driver jo sånn passe fort. Og litt forskjellig tempo hele tiden, for vinden driver og kommer og går litt. Men kjempeviktig å tilpasse inntrekket, så man har kontakt med fluene.
og samtidig ikke fisker de for fort inn. Så jeg passer alltid på at jeg har en fin slakk linebue foran stangtuppen. Og så justerer jeg bare handtwist i forhold til hvordan båten drifter. Så det er noen lange trekk innimellom, sånn at fluene får stige. Og så er det å holde kontakt igjen mens de synker, for det er veldig ofte da fisken tar. Og som vanlig, alltid lange, gode heng på slutten av hvert kast. Og så er det ikke nødvendig å kaste så fryktelig langt, for vi driver jo dit fisken, eller vi driver jo over et stort område uansett. Så det er bedre å kaste 15 meter eller 10-15 meter med kontroll enn å hive 20 og 25 meter og miste kontakt med fluene. Oi! Bra, ja. Jeg vet ikke hva veien gikk da, så du det? Nei, jeg gikk der, nei. Henrik, pass deg! Nådde han ikke. Nesten. Deilig fisk. Oi, den er fin. Ja. Japp. Oi, hoppefisken. Satan, det er deilig når de tar. Den er ikke kjempestor da. Å, svarte. Det dykkes. Å, helvete det dykkes. Den er fin da. Åh! Åh, den er feit da. Nei. Åh, ja. Tok på endeflågo. Det er deilig. Oi, feit. En gang du får kaste på et sånt drift, det tar. Og litt heldig også, for han snudde. Han gikk motsatt vei, så bare plutselig bråsnudde han. Å, så kubbete. Han er jo så feit. Den lille grisen. Pitte lite hode og smellfeit kropp. Så jævlig fett. Rygge ut. Ja, det er greit for meg. Snakkes. Åh, det var godt. Det var godt. Det er deilig å få. Åh, ser jeg den nå. Rett ned på 2 meter. Jeg har endelig fått litt skikkelig driftevind. En super windlane som bare ligger dønn klar her for oss. Masse mygg. Akkurat kommet inn, ser første fisk bake. Ligger motsatt vei, men så plutselig bråsnur han kommer tilbake. Strekk på alle 3 fluene, ett strip, og så bare boom! Superdeilig. Det er så fett. Det er så fett. Helvete, og knot. Knotankere. Elsker regn. Elsker regn. Regn er faen meg det beste været i verden. Jeg har hatt noen fine drift i dag da. Fikk litt bris, litt veksle. Først helt blankt og litt vakende fisk. Ja. Vrient å komme inn på når du har enkelte folk som ror over de og sånn. Ja, det var mye forstyrrende elementer. Ja, men det er noe greit. Og så endelig så kom brisen. Fikk snopet opp en god windlane der. Og det slår ikke feil. Nå lå vi litt på siden av windlane først, driftet, fant ikke mygg. Forbandt oss litt over det, og fant ut at vi må finne myggen. Rett i windlane, så bare... Og der er fisken nå. Og når du først finner de, da får du de? Da får du de. Kjenne på det. Ja, du må bare finne de aktive fiskene. Det er så enkelt. Så nei, 3 fisk og 3 forskjellige fluer. Ja. Det er litt gøy. Alle på samme oppsett. Minste tok pearlback i størrelse 12. På øverste oppheng. Ja. Største tok faktisk middle dropper, som er litt uvanlig, men en dubbing bøssa. Ja.
Den har ikke jeg sett så mye før. Nei, jeg satte den på i stedet for glassbøsser for egentlig at det ikke skulle synke så fort da. Så en dubbingbøsser i krok 10, faktisk. Og på point, siste fisken, rett før det begynte å regne sånn ordentlig. Den tok jo en klassiker. Jeg kjørte en dialback krok 10 på en, og for at det ikke skulle synke så fort da. Ja. Så det kult når liksom oppsettet funker så optimalt. Ja, det er jevnt fordelt. Ja. Så nei, utrolig deilig. Og det er det da. Kom ut på der, få den brisen, dekke vann jevnt og trutt, holdt jeg på å si, i områder du vet at det er aktiv fisk. Fantastisk moro fiske. Så det var grisefett. Nå vil jeg inn og tørke. Ja, det er vårt. Skal vi gjøre det? Ja, vi gjør det. En helt fantastisk kveld. Det var som vi hadde en sånn stor tropisk sol hengende over oss. Og egentlig ganske like forhold som vi hadde tidligere. Det var ikke mye aktivitet, og fortsatt mye mygg. Jeg hadde klekket mye. Og masse insekter på vannet. Men fortsatt ganske lite aktivitet. Som du sa, vi hadde denne store, varme, gode tropiske solen. Som skapte et sånt perfekt lys. Det var nesten så liksom, du satt der og tenkte, ok, er vi i Norge liksom? Solen går sklir lenger og lenger ned. Finner vi en fin sånn, du kan si en matsøm, altså en liten sånn, et sted hvor det plutselig hoper seg opp en del mat over en lang liksom, linje, og, liksom, og helt gjennom den, kanskje sånn 300 meter unna. Så ser vi en fisk vake. Kommer nærmere den der nå. Åh! Den kommer! Den kommer langveis fra. Og den kommer mot oss, vi padler nærmere den. Den er ikke oppe veldig mye, men i noen tilfeller så kommer den og viser seg. Vi ser at den ruller i retningen vår. Der kom den. Der er fisken. Hvilken vei tar du nå da? Det er sånn du venter liksom bare på, ok, det er bare spørsmål til før den liksom, her dukker den opp nærme. Hvor ble du av? Åh! Fikk ikke strekt ut fortommen helt der. Helvete! Ja da! Åh! Fy faen! Åh, det var fett! Åh, helvete! Jeg har frysninger på kroppen! Fy faen, fikk ståpels! Åh, herregud. Fy, den har tatt. Hva har den tatt for noe? Det lurer jeg på. Fy faen, så viktig. Jeg kan gå lenger opp nå. Kom igjen da. Fy! Det er en meget fin fisk.
Kom igjen nå. Kom igjen nå. Åh, det er fint. Ja. Ja da. Holy macaroni. Gud av meg. Det er en fin ørret, det. Oi, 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 oi. Fy faen! Det er rått. Helt sinnssykt rått. Jeg tror nesten ikke du kan be om mer i en sånn fluefiskesituasjon, egentlig. Man snakker liksom at når alle tingene kombineres, du har du har din egen bunn til fluer, det er fint vær, det er solnedgang, altså naturen viser seg fra sin vakreste side, i tillegg til at du får en fisk, altså da er bare sirkelen komplett, altså.